Som lovet, eller jeg vet ikke om du vet at jeg har lovet det, men jeg snakket om på Instagram story at jeg skulle ha en Q&A denne uka her. Og hvem er jeg til å ikke holde det jeg lover? Jeg har fått inn masse fine spørsmål på Instagram story, og så har jeg valgt ut noen da, som jeg tenkte at er fint å svare på. Og så tok jeg noen fra bloggen. Så, kjør! Et av de mest stilte spørsmålene, det gikk i hvert fall igjen flere ganger. Treningspodden, eller i hvert fall jeg og Silje, vi kommer til å leve videre i poddformat. Vi jobber med å avklare hvordan. Men vi er tilbake i øret ditt i løpet av enten desember 2021 eller i januar. Jo, synes den er ganske bra. Altså, hvis du liker stødige, sporty, bra damer med vett i huet, så er du på rett sted. Enten du er mann eller dame. Jeg vet ikke helt hvordan jeg kan gå i dybden der, ja, men man jobber jo mye alene da. Spesielt nå som det har vært korona og greier og greier. Jeg startet med et enkeltmannsforetak og har nå nylig opprettet AS. Og ja, jobber jo som selvstendig da. Jeg har jo ikke noe arbeidsgiver, og jeg bestemmer selv mine egne arbeidsoppgaver, men så har jeg riktig nok avtaler med ulike folk, som jo da blir til arbeidsoppgaver, men man må være ganske sånn selvstendig, tror jeg, for å kunne trives som selvstendig næringsdrivende. Det jeg tjener penger på er jo blant annet live-trening, selge diverse treningsprodukter, skrive bøker, holde foredrag, ha kunder, og kommersielle samarbeid i ulike sosiale kanaler. Så det er en god mix av mange ulike ting. Føler meg dritheldig hver eneste dag egentlig, som får lov til å jobbe med det jeg elsker, og gjør mitt beste for at det skal vare. Nei, det gjorde jeg ikke. Og godt er det, fordi det hadde blitt for meget. Det kom fra et sted hvor jeg tenkte at jeg hadde lyst til å på en måte utvikle meg egentlig, og kjente spesielt litt på det etter at jeg hadde fått barn. Men jeg fant litt nye eller andre måter å gjøre det på inn i 2021, skape litt nye prosjekter, nye oppgaver, og endre litt måten jeg jobber på, og skjønte at, ok, i tillegg til jeg har blitt mamma, kanskje det holder. Men jeg har fortsatt liksom nettstudier bak i hodet, det er noe jeg har lyst til å gjøre på et eller annet tidspunkt, bare ikke akkurat nå, for det er kanskje... Jeg trenger ikke nødvendigvis mer kompetanse akkurat nå. Jeg trenger heller bare å finne gode måter å bruke min nåværende kompetanse på. Ja. Ah, det er rart, men også deilig, dere. Jeg har ingen treningsmål akkurat nå. Eller, jeg har ingen resultatmål. Jeg har handlingsmål. Det vil si at jeg ønsker jo å trene forholdsvis jevnlig og liksom få gjort de og de styrkeøktene og liksom hva slags type trening jeg skal gjennomføre. Men ikke noe sånn der skal klare det og det innen da og da. I'm cutting myself som slack. Og det er veldig deilig. Nummer 1. Det tar lengre tid for kroppen å hente seg inn igjen etter en graviditet og fødsel enn det man kanskje skulle tro. Nå er det hvert øyeblikk 12 måneder siden jeg fødte Sylvester, og det er først nå jeg kjenner at det alt er på greip igjen. Og det henger jo også sammen med dette her at man sover lite og er kastet inn i en helt ny hverdag og ja, hele den biten der. Og det har jeg også lært av gjestene mine, at det tar mer tid enn man skulle tro. Og det tar også lengre tid enn det kjennes ut som. Jeg husker etter 3 måneder så var jeg sånn, ja ja, nå er kroppen min opp og nikker igjen. Men det er mye som skal få plass enda. Nummer 2 er vel at kroppen er spesialisert på mye av det den gjorde før graviditeten og fødselen. Så hvis du løp mye før du ble gravid og før du fødte, så er det mest sannsynlig noe du kan gjenoppta relativt raskt igjen. Hvis du trente mye, så kan du kanskje begynne med det litt kjappere enn en som ikke trente i det hele tatt før en graviditet og underveis en graviditet. Det 3. må vel være at det å få barn, det tvinger deg til å få huet litt ut av ræva. Når jeg ser tilbake nå på hvordan man levde livet sitt før man fikk barn, og det er liksom felles for gjestene jeg har intervjuet også, så er det veldig sånn, man tenker mye på seg og sitt, og det har man jo ikke muligheten til i like stor grad når man får barn, og det er jo... vet du hva, det tror jeg egentlig er sunt for oss. Ja. Nei. Det... ikke nødvendigvis. Det kommer litt an på hva du legger i bra. Det er jo veldig viktig at man justerer treningsmengden etter liksom utgangspunkt, livsstil og hvor mye man har mulighet til å restituere. Jeg har jo akkurat snakket med dere om at jeg har justert ned treningsmengden min, fordi jeg følte at jeg hadde ikke framgang og hadde ikke mulighet til å restituere så mye som jeg trengte da. Så...
Noen vil si at jeg trener helt sykt mye, andre vil si at jeg trener helt ålreit fordi de trener mer. Altså, det er umulig å sammenligne seg på dette her. Så vanskelig spørsmål å svare på. Men jeg er i hvert fall veldig fornøyd med måten jeg gjør ting på nå, og det er det viktigste. Så det er noe du vil ta med deg også. Er du fornøyd med hvordan du gjør ting? Jeg husker ikke en konkret, pluss at jeg har jo dette treningsrommet mitt, så jeg har jo trent mer eller mindre som vanlig. Men hvis du trenger inspo til trening i lockdown, så sjekk ut hashtaggen PTPiaFerietrening, for der har jeg masse enkle sånn økter som krever lite utstyr, eller ikke noe utstyr. Sølve? Ja? Hva tenker du er verst? 200 burpees, eller kilt under beina i 5 minutter? Under beina. Kilt under beina. Det synes Sølve at det hadde vært det verste. Jeg er litt sånn... Jeg er litt ratt, men ja, burpees, da vet vi hva vi går til. Men da får jeg fitness ut av det. Ja, det er sant. Da får vi fitness ut av det. Jeg er ikke sånn som tenner på føtter, så det hadde ikke hjulpet med kjellinga. Ok, ok. Ja, jeg tror vi begge går på 200 burpees, da vet vi hva vi går til. Og vi blir topptrente på veien. Jeg har jo akkurat begynt med intervaller på mølla igjen hjemme, og når jeg løp nå for noen dager siden, så hadde jeg 2% stigning, og varierte mellom 11 og 11,5, var vel det jeg avsluttet på. Ok, Sølve. Ja. Hvis du måtte valgt én styrkeøvelse resten av livet, ja. Hvilke hadde du valgt da? Markløft. Markløft, ja. Uten tvil. Hvorfor? Fordi du trener så mye samtidig. Jeg hadde valgt thrusters. For da får du en knebøy og en press i samme slengen. Det var en mye bedre valg enn min. Ja, ikke sant? Jeg tror det må være at, kjære Pia, du trenger ikke å gruble så forbannet mye. Slutt å tenke så mye på fremtiden og hvordan den kommer til å se ut, for den kommer til å bli som den blir uansett, og du burde kjenne deg selv godt nok nå til å vite at du gjør så godt du kan, og så lenge du gjør det, så kommer det til å bli deretter. Det kommer til å bli bra. Og det stammer fra at jeg har en tendens til, og alltid hatt en tendens til, å tenke veldig mye på fremtiden. Jeg liksom planlegger og styrer og ordner, og ikke nødvendigvis bekymrer meg, men jeg bare legger mye planer. Og hvis man hele tiden har tankene sine i fremtiden eller fortiden, så går man jo glipp av mye her og nå. Det er ikke sånn at jeg føler at livet mitt har sust forbi det siste året, men jeg har bare liksom fokusert på å være enda mer til stede. Det er faktisk noe jeg jobber med nå. Jeg er faktisk i gang med en meditasjons-challenge, så jeg mediterer hver dag i 15 minutter. Jeg skal snakke mer om det senere, men det... I know! Altså, jeg jobber med å komme i kontakt med the spiritual me. Nei, eller jo, det har jeg. Akkurat nå så har jeg på den faste Polar Ignite, men jeg driver også og tester Samsung Galaxy Watch, men det er jo ikke en treningsklokke bare, det er jo en smartklokke. Så jeg varierer litt mellom de to nå da, og det er litt sånn fancy-smancy for meg med en sånn smartklokke, og jeg har egentlig alltid tenkt at det ikke er noe for meg, men lurer kanskje på om jeg er litt på vei til å endre mening. Jeg driver og tester ut. Det er for øvrig reklame. Jeg skal gjøre et samarbeid med dem. Håper jeg i hvert fall. Så, that's why. Reklame. Nei. Men jeg tror grunnen til at man ofte får den følelsen ut av, det er fordi det er mye lettere og greier å dele det som er fint og flott. Og det er jo så mye som er fint og flott. Men så er det også selvfølgelig ting som har vært og er tungt også. Så jeg kan ikke liksom gå i dybden på det her nå, men jeg tror de tre topp liksom mest utfordrende tingene med å få barn har vært søvnmangel, kommunikasjon med partneren, og det å ha vesentlig mye mindre alenetid. Altså nå når det er sånn, hvis jeg drar på butikken, så er det sånn, altså det har liksom vært, ja. Men det er jo, men man offrer jo gladelig den alenetiden for å være med kiden, men igjen, noen ganger så savner man det jo litt da. Og for meg som liksom, i teorien, kunne bodd i en grotte, store deler av året, så har det vært en liten omveltning. Ingenting. I fjor så sa jeg klart og tydelig fra til alle rundt meg at jeg skal ikke ha julegaver, og det samme gjelder i år. Altså, jeg har alt jeg trenger og mer til. Det eneste jeg ønsker meg av mamma og pappa ofte, både til bursdag og jul, det er liksom tjenester. Så når jeg ringer pappa og spør om hjelp til å liksom henge opp bilder, skru sammen noe drit, eller gudene vet hva, så får jeg ikke dårlig samvittighet, for da kan jeg bare si: husker du den bursdagsgaven?
Og det er deilig. Jeg og kjæresten skal vel investere i hytta vår sammen. Få på noe maling og kjøpe noen gardiner og den biten der. Se, romantikken blomstrer. Jeg kan faktisk ikke tenke meg noe mer romantisk enn å jobbe på, eller altså, skape hytta vår sammen da. Det er jo sabla hyggelig. Jeg husker ikke sånn på stående fot. 1,80. Nei, 2,80. Hvis jeg står rett opp og ned og skal presse en stang med to sånn 10 kilos skiver på, og presse den opp over hodet, så hadde de skivene stanga i taket. Yes. Tidenes dårligste svar, men da får du bilde på det. Jeg er ikke supergod her, men i hvert fall det som funker for meg er å legge bort telefonen. Det er liksom key. Jeg har faktisk gått så langt at jeg har skaffet meg en telefon til med et sånn tvillingssim, men uten alle slags mulige apper. Så ofte når jeg kommer hjem og skal koble, så legger jeg bort da iPhone min, som er jobbetelefonen. Så har jeg bare da denne Samsung-telefonen, sånn at hvis noen ringer meg, eller jeg vil ringe noen, så kan jeg gjøre det. Men that's about it. Og det hjelper for meg til å bare koble av alt da, og fokusere på å være her og nå. For meg så har det hittil vært søvnmangelen egentlig. Og ja, det å gå fra å være kun et kjærestepar til å bli en slags bedrift, babybedrift. Men det har jo gått, altså alt går. Og det fantastiske og fine trumfer jo på lang vei det som er tøft, men det er jo mye som er tøft også. Det beste er at jeg kan styre tiden min selv og være min egen sjef. Det verste er vel at man er mye alene, både sånn tidsmessig, men også om på en måte store avgjørelser, strategier og veien videre. Og det er liksom me, myself and I, på godt og vondt. Men sånn all in all så trives jo jeg veldig godt med det. Jeg liker liksom å få ting til å skje på egen hånd. Og så har jeg jo gode kolleger som jeg kan støtte meg på når jeg vil. Så som å ta med Sølve på tur nå, og lage treningshelg med han nå. Ja, jeg skal komme i gang med CrossFit igjen, og da er det CrossFit Phoenix jeg anbefaler. Jeg har ikke for øvrig testet noe annet i Drammen, så... Det rareste jeg har testet, det er Zumba med sånne håndvekter. Jeg tror det heter noe sånn Zumba Toning eller noe annet. Det er riktig. Du var sikkert instruktør i det. Det er riktig. Ja. Treningen jeg liker aller best, det er jo typ CrossFit styrketrening, altså den... Det jeg deler i kanalen min, egentlig. Men ikke for mye av noe, så jeg liker liksom mixen av alt. Jeg synes det kan være veldig vanskelig, faktisk, å kombinere de to. Jeg vet ikke om jeg har noen gode tips utover det at man bør snakke mye sammen, og tørre å være ærlig om følelsene sine, og tørre å si fra før det liksom koker over. Tørre å være ærlig, og tørre å ta plass, og si akkurat det man mener og føler. Men utover det, så har jeg ikke noe... Kjempegodt svar. Kjøp en julekalender fra kondomeriet, kanskje? Trøtt, unik og kjærlighetsfull. Og ja, jeg kommer nok til å bo i Drammen resten av livet. Håper det i hvert fall. Vi kaller han for Sylvester, men det er bare jeg som utad har ventet meg til å si Mini. Jeg tror det var fordi at i begynnelsen så var det veldig sånn personlig å si navnet hans, og det synes jeg... egentlig ennå. Da er vi inne på dette med eksponering av barn og hele den biten der. Jeg vil på en måte ikke danne et bilde eller en person av han i sosiale medier. Og da er det mer riktig for meg å kalle han Mini enn Sylvester. Det er ikke noe sånn kjempelogikk egentlig. Det har bare blitt Mini. Men vi, jeg og kjæresten min, kaller han Sylvester. For det er jo det han heter. Når du sier podcasten min, din, så tror jeg du mener trening etter fødsel. Det kommer vel en episode til, og så er sesong 1 over. Men planen nå er å lage flere sesonger. Jeg tror det. Ikke akkurat nå, jeg kunne ikke liksom... Jeg ville helt sikkert blitt gravid igjen nå, men jeg har alltid liksom tenkt at det er kjekt å ha to barn. Men jeg går ikke rundt med en sånn passion for det. Det er mer bare sånn alltid tenkt sånn... Skal vi ha et par barn? Vi har ikke noe... Jeg tror ikke jeg har tenkt så mye på det egentlig. Blir nok en til hvis det går an. Om 10 år så håper jeg at jeg jobber med mye av det samme, egentlig. At ting ruller og går, og at alle de jeg er glad i har det bra, og at jeg har det bra. Er det gøy å høre på meg Q&A, Sølve? Ganske. Trening med hoppetau og double unders er helt supert. Det er jo en fin øvelse som man har som en del av CrossFit-økter. Eneste grunn til at jeg ikke gjør så mye av det er nummer 1.
etter en fødsel så er det noe av det mest kalde utfordrende du kan gjøre for bekkenmunnen din. Så det er bare sånn styrt unna det, for jeg har ikke noe stort behov for å hoppetau. Og nummer to, det er så lavt. Eller det er ikke så lavt under taket i treningsrommet mitt, men det er såpass lavt at tauet liksom toucher taket hver gang. Og det er ganske irriterende. Jeg kjøper egentlig mestparten, altså jeg er veldig lite kul i klesveien, og de ganger det virker som at jeg er kul i klesveien, så er det fordi jeg har på meg de klærne jeg har arvet av svigermoren min, som er veldig kul i klesveien. De fleste t-skjortene mine kjøper jeg på Hennes, Gina Tricot eller Nelly. Så en av de tre. Som dere kanskje har skjønt, så er jeg nå ikke hjemme. Jeg er på Kragerø Resort sammen med Sølve, fordi at vi skal ha en treningshelg sammen her i mars. Så vi har kjørt hit, og så spilte jeg bare inn den Q&A-en her nå. Men jeg skal også lage en vlogg fra liksom oppholdet vårt her, fordi ja, jeg har lyst til å vise litt fram hvor vi skal holde denne helgen i mars. Ja. Se så fint det er her vi bor på resorten. Jeg har ikke på meg klær, Pia. Jeg vet, det er Finnmark. Ja, nå ser man ikke så mye utsikten da, men helt sjukt digg, fin utsikt. Tusen takk til dere som sendte inn spørsmål. Dette var moro. Ses i neste video. Ha det!